Mitt navn Kristoffer Svalastog Skinnes. Jeg driver Nedre Skinnes gård sammen med kona mi, Live Skinnes. Vi driver 320 mål dyrka mark og 6500 mål skog. Vi driver økologisk og regenerativt alt sammen. Vi driver med utegris og sau i tillegg til korndrifta. Altså, nå står vi i en underkultur her etter en byggeåker. Den underkulturen her jo både kløver og forskjellige grasarter som konkurrerer blant annet med kveka, og det veldig bra. Vi prøver jo å etterligne naturen egentlig med den underkulturblandingen vi bruker her på gården. Og med mest mulig diversitet uten at det blir trøbbel for kornproduksjonen vår på siden. Det betyr at vi har flere plantegrupper. Vi har kløverarter, vi har grasarter, vi har korsblomstra, og vi har urter. Alle sammen dekker opp sin økologiske nisje og fôrer sin spesifikke mikrobiologi. Sånn etterligner vi jo egentlig naturen, sånn som jorda da også etterspør. Og da får du dekket opp også de nisjene som mye av ugraset finner i en vanlig åker. For da tar vi ugrasnisja med en kulturart. Og på den måten så får vi mye mindre ugrastrykk i neste omgang. Og det ser vi at det fungerer, og det en veldig fin måte å jobbe på. Ja, nå står vi i en annen underkultur etter korn. Og her har vi brukt den som høstbeite til sauen. Men her har vi tatt et spadestikk, og her ser vi hvordan det ser ut under. Og her har jo regnet veldig mye i sommer, så det jo også det krevende å være jord når det regner så mye, for da kollapser på en måte strukturen litt når målinnholdet i utgangspunktet ganske lavt, og så videre. Her jo absolutt god dannelse av grynstruktur. Det på en måte plantene selv lager luftporer da, og lager rom for at det skal være en viss gassutveksling i jorda. Hvis hun ikke hadde hatt underkultur her, så hadde det vært helt pakka og hadde vært helt flat. Så dette et viktig tiltak sånn som det Underkulturen har jo andre fordeler enn bare å bygge opp jordfruktbarheten. Den binder jo næringsstoffer i jorda som en fangvekst, som også gjerne blir kalt. Og det jo viktig blant annet for avrenning av jordbruksland til vassdrag og Oslofjorden spesifikt, som vi i nærheten av her, og som vannet vårt renner til. Så her det også en bindingseffekt og en reduksjon i nitrat og fosforavgangen fra jorda, som viktig, og spesielt da gjennom vinteren, da når det kanskje mye renner av som avrenning. Underkulturen kan ha mange bruksområder. Den et fint høstbeite til sauen. Vi kan også slå den, sånn at vi får en ekstra avling med gras hvis vi ser at vi trenger det. Vi har også fleksibilitet på året etter. Hvis vi trenger å ha mer slått, så kan vi bruke underkulturen også til det. Det har vi gjort med hell flere ganger. Så jo sammensetningen da, hvordan du setter den opp, også interessant da, i forhold til hva du skal bruke den til etterpå. Så om du har den som et rent gjenlegg da, eller om du har bare som en underkultur, som vi også da kan være starten en grunngjødsling før neste kornvekst. For eksempel her så kunne vi vente til våren, og så flatekomposterer vi det arealet her. Og så har vi en grunngjødsling da til neste års kornplanter. Underkulturen bra for jordhelsa, fordi at jorda trenger å ha et grønt plantedekke, altså biologisk sett så trenger jorda å ha et grønt plantedekke for å få dekt opp næringstilførselen som den trenger til jordlivet sitt. Bar jord gjør det motsatte, altså da sultefôrer du mikrobiologien din, og så begynner den rett og slett å dø, han får for lite næring, eventuelt så spiser den karbonet som der, og så får du CO2-utslipp, og så får du en dårlig jordhelse. Hun begynner hun kan få diaré i jorda på en måte, at du slipper alle næringsstoffer i mye større grad enn hvis du har en grønn plante
med det limet da, som rundt plantet, som holder på og lager jordaggregater i jorda. Så det veldig viktig.